Åh, hopp, og da fikk jeg nesten håret. Nebulf, min lille koseklump. Du vil gjøre din mamma stolt, ikke sant? Åh, japp. Og du vet at ingenting vil gjøre din mamma gladere enn at du gjør det hun ber deg om, ikke sant? Japp. Noe så fint. Da går du ut og henter til mamma en deilig saftig kanin til middag. Ikke kom tilbake, for du har den! Åh, det er best å gjøre mamma stolt nå og fange en kanin. Aha! Bingo! Akkurat det jeg trenger. Nå trenger jeg bare en boksåpning. Ah, der er den. Så praktisk. Sånn. Takk så mye. Filleren er... Hva er det nå? Jeg ser etter en kanin. En kanin, ja? Så fortell meg nå. Når du finner denne kaninen, hva skal du gjøre med den? Nei, det kan jeg ikke si. Kom igjen! Si det. Nei, det er helt for grusomt, dette for grusomt. Nei. Nå ble jeg veldig nysgjerrig. Vær så snill. Vel, jeg burde ikke si det, men hvis jeg kunne, så ville jeg ha sagt... Han skal fange den, kruse den, slå den, flå den, male den til kanin kjøttboller! Nei, men jeg skal ikke si det, altså. Nei. Hør her nå. Jeg mener ikke å tute i mitt eget horn, men jeg er ekspert på å fange kaniner. Er du? Kan ikke du hjelpe å fange, da? Kan du ikke det? Kan du snille si... Jeg kan gjøre mer enn det, min fjerde venn. Jeg skal lære deg det. Nå må jeg sette deg her. Velkommen, klasse. Velkommen til kaninjakt-leksjonen. Vi tar et oppgjør. Alle som er her, gikk opp hånd. Jeg er her. Nå oppgave 1. Vær smartere enn en kanin. Det er bevist at kaniner er veldig gode til å multiplisere. Så, kom opp på tavlen, er du still. Løs dette multiplikasjonsproblemet. Jeg vet ikke. Skal vi se? Ikke si det! Er det en? Feil! Prøv igjen! To! Ikke slitt deg helt utover det, dyr. Du trenger ikke dette i den virkelige verden uansett. Da var det oppgave 2. Finne kaniner. Hvis du vil finne en kanin, må du lære å følge sporene. Så, ser du noen spor? Jeg fant spor! Jeg fant dem! Ja, jobba, gutt! Nå følger du dem til du finner kanin. Jeg hører noe! Hva høres ut som? Det høres faktisk nesten ut som et tog! Vent et øyeblikk nå. Jeg tror ikke det var en kanin i det hele tatt. Jeg tror det der var et tog. Prøver du å lure meg, eller? Lure deg? Nei, jeg prøvde ikke å lure deg. Vi gikk i demonstrasjonstog. Er det sant? Jeg må jo bli vist ting, så. Ja. Kom igjen, Glubulf. På tide med oppgave 3. Fange kaniner. Er dette høyt nok? Litt høye, småen. Oi, det ser bra ut. Hold den akkurat deg. Hoi av meg. For en fri kaninfelle det er. Japp, det er det. Vent nå litt. Jeg glemte jo nesten den viktigste delen av fella, småen. Hva er det? Åte! Du, småen, kan du gjøre meg den tjenesten å plassere åte under fella for meg? Ja, det kan jeg vel. Jeg bare setter ut dette lille åte her. Er det her, eller? Bittelitt lenger, småen. Ja, litt lenger bare. Du, akkurat deg. Akkurat her? Perfekt. Ok, da har jeg satt ut åte.